Land. Land. Wow, det er dypt her. Klart episode 2 nå. Ja, ja. Hei, og velkommen til episode 2. Nei, dette er sikkert fortsatt episode 1, fordi jeg er så lat. Neida. Hvem vet hva dere ser på akkurat nå? Dette kan være episode 44 for min sørsel. Hvem vet? Ikke jeg i hvert fall. Det er jo ikke village å se noe sted, da. Wow. Blown up by a creeper. Stilig. Hallo. 1, 2, 3, hei. Er det der fortsatt? 4, 5, 6, seng, seng, seng. Hei, Benjamin. Hei. Kan du disable noen verdener? Vi har 16 verdener nå. Og det lagger. Vet du ikke om alle er loadet samtidig? Kan det forårsake noe lag det, tror jeg? Nei, jo. Håper du nå er ved hjemme nå, fordi jeg husker ikke veien hjem. Hvorfor har du ikke sett henne? Hvorfor jeg glemte det? Jeg er hjemme, jeg. Ok, det er bra. Ok, skal vi begynne å rekorde igjen nå? Jeg har rekordet hele tiden, ja. Spriv. Sitt og syng, ja. Ok, jeg begynner å rekorde nå. Hvor er egentlig hjemme? Nei, på overflaten da. Overflaten av gruven? Ja, det er rett. Ja, jeg må begynne introen min igjen, for jeg kan ikke plutselig ha redigersklipp, sånn. Ja, du kan fade ut og så inn okay, igjen. Ok, så folkens, da er vi tilbake. Tusen takk for at dere hadde så veldig stor tålmodighet, selv om det ikke var så veldig... Tålmodighet i 3 sekunder tålmodighet ja. Dere hadde. Takk for det. Nei, det er veldig mye å be av folk nå til dags, har jeg faktisk lagt merke til. Det er faktisk veldig tragisk, ass. Ja, ja. Folk... Ja, huset vårt er ikke så veldig stort, da. Men det gjør jobben. Er det bygd hus? Ja. Jeg skal få masse mat. Ok, jeg skal begynne å drømme gård, jeg. Oi, sånn. Hei. Ja. Jeg leter etter village i hver retning av huset vårt. Ja, bare sånn du vet. De andre folka gikk jo den og den veien, så pass på. Jeg tror de gikk litt feil vei, fordi de er den ene gruppa er 60 blokker forbi oss, bak en sånn topp, og de andre derfra igjen er 60 meter unna de igjen, så det er 120 blokker mellom meg og de borteste. Seriøs? Ja. Ok, jeg skal gå på do snart og bare. Det er veldig mange rare ting man kan miste på, altså. Ok, men, ja. Skal jeg snike meg med bue og sitte og bare... Stå da bare, Ronny. Kutt. Nei, men jeg prøver å gjemme meg sånn at de ikke legger merke til meg. Og så blant, oi! Åh, hvem av dere skjøyte meg? Hvem av dere slo meg? Der, det må ha vært en monster her. Hvor er monsteret? Hæ? Ok, mushroom soup og sånt, ja.
Ja, vi har så jævlig mye av det. Meg, personlig, jeg har 12 steak på meg. Steik. Steike, det var vanskelig. Stek. Hå! Jeg ser masse iron. Jeg smelter 17 iron nå, ja. Ikke dø, treff vannet. Treff vannet. Selvfølgelig treffer jeg vannet. Hva er det jeg prøvde å få si? Prøvde å få si? Ok. Prøvde å få si? Jeg prøvde å få si at jeg prøvde å treffe vannet. Bra, du er veldig flink på norsk, da. Jeg er flink norsk, han. Ja, ikke sant? Jeg sa jo det. Norsk snakker bra. Ja. Diamond. Jeg begynner å tvile litt. Nei, de fant det sikkert. Vi har 24 har vi? Diamonds. Ja. Nei, Stormix skrev det. Er du seriøs? Jeg vet ikke om han er seriøs eller ikke. Har... Hvordan i helvete finner de så mange diamonds? Nei, bare vær ned og mine. Men ser jeg fort. Det er sannsynlig at de kan ha fått... Ja, men at alle andre lagene nå, vårt. Ja, også. Vi er de flinkeste. Ja, ja, bare at vi ikke leter. Vi leter bare ikke diamond like hardcore som de gjør. Nei, vi skaffer enchantment table, så bare skikkelig OP bue, så er det ikke mulighet til å ta med lenger. Ta den. Så... Den personen. Ja, 18 iron og 32 curl. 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 Det begynner å bli natt. Jeg tror kanskje vi tapper krigen. Bare sjekk da. X-ray, ja. Ja, jeg hadde veldig lyst til å si det, men jeg ville ikke, for å ikke få noen dårlig omdømme her, men... X-ray. X-ray. Sånn. Nei! Har ikke! Why do you think? Hva, liksom... Jo, da, vi har seng, vi har ikke senger, ja. Nei, det har vi ikke. Jo, se i kjelleren. Se men vi har ikke seng. Vår. De andre har ikke seng, og da trenger vi ikke. Ja, vi har tre jævla senger vi har mekka det. Hvor langt er det? Faken, den videoen her har vært langt, altså. For deg, liksom. 40 minutter ja. Til. Det er ganske så langt, altså. Ja. Jeg klipper den i to. Det hørte ikke dere som sitter og ser på. Dere... Jeg vet ikke hvor mange som kommer til å se på dette. Nei, da du... Jo da, jeg får alle andre som tar opp til å ta link i description til kanalen. Ja, det er det jeg også kommer til å gjøre. Nei, Creeper! Alle sammen. Nei. Selvpromotering deluxe. Åh, Creeperen gikk i vannet. Faen, naboene bråker så jævlig. Jeg hører dem herfra. Det er sikkert sånn alle hører meg. Bare sånn, sitter bare sånn på rommet mitt og bare... Jeg kan jo åpne verandedøra min, da. Det er det jeg har, ikke sant? Så sitter jeg og skriker. Ni, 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 ni. We are the knight, så sier ni! Ja, men jeg legger... Jeg kan... Neste opptakssession kan jeg hoste, da. Kan du bare sende meg alle serverfilene, så kan jeg sette opp serverer her. Nei. For jeg ikke vil. Jeg blir sprengt! Eller jeg blir sprengt? Nei! Gå vi! Jeg hoster med 80 gigram. Ja, ok. Vi hoster den dyreste server frames på hosting. Den legger vi da. Jeg vet ikke, men jeg har sånn 20 verdener da. Jeg betaler ingenting, jeg bare starter Minecraft server. .xl.battle, hva faen jeg har liggende. Sjekk av, vi har tre vete som er klart. Uff, vi er flinke, ass. Oi, sånn, fikk jeg så masse seeds av ingen. Jeg ser ingen av de som han sa var i nærheten, jeg. Ok, gården vår, vi har en gård. Vi har en gård. Ser du det, altså? Mm.
Sier du det, så er Å vi nei, rett. faen! Det er creeper sprenger, og det er en creeper med meg, ved meg. Hallo? Ikke spreng huset, da. Har vi ikke noe sted å bo. Å, der. Ok, jeg drepte den. Hei. Eller Åh. med stor ø. Ok, nå må jeg spise litt der. Fuck. Alle monstrene går etter meg, det er jeg helt sikker på. Alle klager over lag, det er helt. Skal ordne det til neste gang. Kan en sekund legge, kan det også hende at det er på noen av så mange... Eller at du ikke har restartet serien på en stund, da. I morgen. Er det ikke da? Når jeg sier det. Bam! The truth. Ok, jeg tror egentlig... Vi har gjort veldig mye på denne korte tiden, ikke sant? Nei, vi har ikke gjort en dritt. Ok, men uansett, folkens, jeg tror jeg kommer til å ende her i hvert fall. Jeg vet ikke hvor lenge de kommer til å ha. Eller gjøre, eller jeg vet ikke. Hey, Mr. Tusen. Ja? Kan du vise meg hvor de andre er? Ok. Ok, men uansett, folkens, tusen takk for at du så på. Legg inn en like, abonner og kommenter. Og så disliker dere igjen, og så går dere til min kanal og abonner på meg i nei. stedet. Nei, hjelp! Ha det! Jeg holder på å dø. Ha det. Sånn. Hva faen, nå må jeg disconnecte. Jeg har fullt av monster rundt meg. La meg sjekke... Game... Jeg skal bare game over meg selv, sånn at jeg kan ordne noe. Slash hub. Accept. En vel list. Ja da. Nei, men skal vi da ordne... Marius? Ja. Vi må ordne Eske Gunn, skal være på én ting. Og så kan vi slette de andre verdene, ok? Ok. Nei. Zombie A på den trenger vi ikke. Zombie A. En B. Hvilken vei var det jeg gikk? Jeg gikk denne... Her var den ikke. Denne. Ja, ok. Den veien der? Ja. Ok, jeg ser deg i vinduet. Den veien her, cirka. Rett. Ja, okay. Nå, hvis man kommer hit, så ser man det. Ok, østover, altså. Ja. La meg sjekke. Men da sletter jeg Zombie Origins på den. Vi trenger ikke den. På den er ikke riktig map, uansett. Å fy. Er det det jeg ser? Er det det jeg ser? Er det det jeg ser? Hva er det du ser? En fyr som brukte flyhack. Jeg har jo sånn spectator-plugin. Eller, er det glade, eller er det glade? Når det er engelsk, er det glade. Når det er norsk, så er det glade. Fuck it, jeg sier glade. Du er faktisk den eneste norske som har satt, liksom uten, du og Kristoffer er de eneste som har sagt glade. Alle fra skolen min seriøst ja, sier det glade. Glade. Det er sånn der, som sånn der glade. Glade the gamer, det er sånn. Åh, fy faen. Where the fuck is the logic? Right up your arse. Åh, jeg liker farmen. Så jeg bare bygger gjerde rundt det med en port. Hva faen, det er jo ikke lov til å ta hverandre før man er klare, da. Driver du å slåss allerede? Jeg skal besøke dem sin leir, så bare begynte det å gå løs på meg. Da løper du vekk derfra.
Å, Emil lovet å abonnere på meg. Han er sånn der inaktive YouTuber. Er det mye greier mot deg? Nei. Å, fy faen! Hva er det du så meg skyte pila? Tror jeg. Nei, det gjorde ikke det. Vi må begynne å mine. Vi må skaffe oss rustning snart. Jeg må finne gravel. Gravle, gravle, gravle. Gravle, gravle, glavre. Burnt to a crisp while fighting skeleton. Nå ble jeg Hæ? glad. Ja, du er der Ja. fortsatt. Det ble fryktelig stille fra deg. Ja, jeg driver og rendrer videoer. Trodde nesten du hadde dødd. Trodde nesten du hadde dødd. Ja, jeg har dødd, jeg. Kult Nei. kamp-persen din. Ah. Åh, jeg fant gravle. Gravle, gravle, gravle. Sånn, 5 biter gravel. Det blir 5 flint å ta med dem med dem hjem igjen. Det var, nå hadde jeg bare et skikkelig dumt øyeblikk.
Sometimes I get a good feeling. Er griefing med? Jeg håper ikke det. Glade, er det griefing med? Er du der? Hallo? Hvor er mennesker? Wow. Det var 9 stykker her nå. Mr. Tusen. Ja, velkommen til lag 1. Det er meg. Og så er det meg. Og lagsjefen består av meg. Og resten av teamet er meg. Så jeg skal ut og finne et eller annet sted å mine. Et eller annet fint sted. Kanskje ved havet. Med litt utsikt. Ja. Det er alltid hyggelig det, da.